Jag hade du tänkt när du fick höra att nu är det äntligen avgjort. Nu packar vi ner. Nej man. Trodde det var lika för det här, för här dukar upp här egentligen. För realiteten blir nog visas. För det är det bara mycket prat och politik. Jag känner att jag tycker det är bara politik längre när det är ett stålet börjar komma ut på kapp. Är det inte det? Nej, den stacken, det är ju den så, det är värdeskapningen. Alltså när den ska kappas ner, det blir ett sorgens kapitel. Alltså, för den har all koll av sig, tagit ut i Sveanord. Den är kommande över den. Så. Den är guldvärt. Hva du blir å savne når du nå en gang finner ut at nei, nå skal jeg også reise ned? Nei, jeg vil vel tenke at jeg hadde noen fantastiske år der, og noen fantastiske folk jeg jobbet i lamme. Så det er jo egentlig folket man vil savne, og det miljøet som var. Det er det. De som jobbet i gruva, de sto på, og det var kjempefolk hele gjengen. Et og annet utskudd hadde vi, men det går jo ikke an å unngå det. Altså. Og det samme de folket ute her, altså, de LNS-guttene og AF-guttene som vi har jobbet med tidligere. Det var kjempefolk. Vi var egentlig ett gjeng, uansett om de jobbet ute eller inne. Og messebetjeningen, det er jo fantastisk. Og de her vaskekjæringene, ja, det var bra da med det. Så det var bra. Det var bra. Gode år i Sveanord. Ja, det var kjempeår. Det var. Early in the morning, factory whistle blows, man rises from bed and puts on his clothes. Man takes his lunch, loads out in the morning light. It's the working, just the working life. Through the mansions of fear, through the mansions of pain, see my daddy walking through them factory gates in the rain. Factory takes him, factory gives him life. It's the working, just the working life. Ja, hvordan trives du i fjellet? Hva? Hvordan trives du i fjellet? Det ser flott. Sier du? Ja. Bra arbeidsplass. Ja, det er veldig greit. Har du vært det lenge? Takk. Er det trygg arbeidsplass? Du er ikke redd for livet. Generelt så er det veldig bra. Jeg sa det finnes ikke bedre arbeidsplass enn her. Her har vi trivdes fra dag 1. Stort sett hyggelige folk. Ja, men han kan ikke fungere 30 meter. Med et annet unntak i Frøst-Finnmarska. Det er jo muntrasjonsdag, bare. En liten bemerkning. Han kanskje får vi trene litt mer på å kjøre traktor. Ja. Det er den beste arbeidsplassen som jeg har hatt noensinne. Så arbeidsmessig så... Hvis jeg hadde vært kun... Hadde jeg kun skulle tenkt på arbeidsmiljøet, så ville jeg aldri ha byttet arbeidsplass. Det er spesielt her. Det er fint her. Det er hva som er fint. Alt er bra, synes jeg i hvert fall. Alt? Ja. Har du ikke noe negativt? Nei, jeg synes det er fint her. Ellers har jeg ikke vært det. Hvis du ikke trives, så er du ikke her. De som er, de vil gå sterkt ut for å trives. Arbeidsmessig og arbeidsforhold og arbeidskolleger. Ikke minst arbeidskolleger. Du er største pluss for meg. Og arbeids... må du trekke frem LNS i det hele det store. Som jeg har jobbet i Store Norske før, det var bra der og ingenting galt om det, men utenom det så trives du ikke, og trives du ikke på jobb, så gjør du en dårlig jobb, og da vet du hvor det blir. Og det er bare sånn det. Nei, det er jo 7,5 timer kaffetrekning, og så er det litt jobb, og så er det jo matresten.
Nei, det hadde ikke så galt. Takk nå for en halvtime. Ja, vi får takke for en halvtime. Godt arbeidsmiljø da. Ja, det. Ikke for ingen grunn at du dukket opp hvert år, eller? Kan du bære inn? Okej. Okej. Hvem kommer her? Her kommer han. Ja, velkommen i vårt lune hjem. Såkalte rottereire. Det her vi holder til. Jeg, Hansen og Obersten.